Stavanger så har vi valgt å ha en egen mottaksbarnehage. Der det alltid er plass til flyktningene, fordi at det var mye fullt i de ordinære barnehagene. Flyktningene kommer hele året rundt, og det er behov for at de kan starte i løpet av et par uker etter de har ankommet til Stavanger. I barnehagen hos oss så går de ca. ett år. Det er et mottaksår. Tanken er at når de har gått ett år i mottaksbarnehagen, så skal vi overføre dem til en ordinær kommunal barnehage nær bostedet sitt. Hæ? Våt? Er du våt? Hæ? De gjør ingenting. De kan låne. Jeg har strømpebukse. Strømpebukse? Ja, han kan ha den. Det går bra. Sånn, du får låne Pui. Mm. Og det er bra nå. Det er kaldt ute. Veldig kaldt. Må ha strømpebukse under bukse. Ja. Du også har en fin atta. Vil du ikke komme i barnehagen i dag? Du. Det som er så bra med å ha en mottaksbarnehage på Johannes læringssenter er at familien kommer inn en dør og de får hele tilbudet sitt. Mor og far kan gå på voksenopplæring, barnet blir levert i barnehage og eventuelle søsken går på barneskolen. Og alle vi som jobber her på Johannes læringssenter kjenner godt til hele familien og kan gi dem et godt samlet tilbud. Hvor skal vi gå i dag? Jeg har bare lagt flott. Men hva da? Skal vi gå eller? I singe. Singe, men vi skal gå eller sitte i buss? En av de viktigste tingene vi ønsker å bidra med det mottaksåret barna er i barnehagen hos oss, det er språkstimulering. Vi ønsker at de skal begynne å starte på utviklingen av å lære det norske språket. Fokuset vårt er å gi dem mest mulig språkstimulering, og da ønsker vi å gjøre det gjennom opplevelser og egen erfaring. Jeg synger. Ja, du kan synge. Vi ønsker å bekrefte barnas identitet, samtidig som vi også ønsker å gi dem en perspektivutvidelse. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 og 13 og 7. Barn bruker hele seg og hele kroppen sin for å lære. At det er ikke bare akkurat talespråket som er læringen, men at de må sanse og oppleve med hele seg. Og vi så at ungene som kom til mottaksbarnehagen, de hadde ikke et felles talespråk med personalet. Så det var ikke så enkelt å sitte og lære norsk over bordet. Så vi måtte ta i bruk alle muligheter vi hadde, både med dans, musikk, tur i skog, sanseopplevelser, forskjellige ting for å kunne lære ungene norsk. Og så må du kjenne det, og så må du følge det tauet. Hva er det for noe? Steinstein. Det var stein, ja. Hva er det? Hva er det for noe? Gamle. Ja! Den er ikke farlig. Bare man går varlig, men man kan jo, men man kan aldri være trygg. Når du er inne og du har en samlingsstund, så er det ofte det at det er veldig lett for, selv om du ikke vil det, så er det lett for at fokuset blir språk, spesielt i vår barnehage, sant? For vi vil jo, de er kun hos oss et år, vi ønsker å gi dem så mye språk som mulig. Og da er det, når vi er ute, så er de i lek, og naturen er så stor. Rommet er så stort. Så da er du så liten, så er barnet så lite. Og da blir det liksom sånn, det er ingen som hører meg nå, så nå kan jeg bare snakke med det lille språket, ordforrådet som jeg har da. På snei. Han sover. Han slår. Ikke det. Han sier kanskje. Vi må finne en tid. Ikke det. Når vi har en mottaksbarnehage, så har vi mange barn samlet her fra samme nasjonalitet. Og det vil si at vi har god mulighet til å knytte til oss assistenter som snakker barnas språk. Og fordelen med det er at
Sammen med en voksen som behersker barnas morsmål, får barna mulighet til å forstå og gjøre seg forstått. Til å gi uttrykk for tanker og meninger og følelser på en måte som de ikke er i stand til på norsk enda. Baby, liker du osten? Læskinke med majones. Baba, litt samme øye. Pappa kommer ikke nå. Vil du ha melk? Vil du ikke ha liv? Halib! Og Mohammed, kan man bedre Halib? Ungene også, de trenger å lære bare det å være i barnehage og være i en barnegruppe sammen med andre barn, vekke fra foreldrene sine. For de aller fleste som kommer til mottaksbehandlingen, som kommer som nyankomne flyktninger, de har ikke vært i barnehage før, og de har ikke vært vekke fra sine foreldre. De tospråklige assistentene de er med å hjelpe oss til å kommunisere med mor og far når de kommer i barnehagen. De kan forklare ting som vi norske personalet ønsker at de skal forklare, og også så har foreldrene muligheten til å spørre oss om det de ønsker å spørre om. Det viktigste med mottaksbarnehagen og det mottaksåret som vi gir barn og foreldre i barnehagen, det er å bli kjent med hva er en barnehage, og hva vil barn oppleve i barnehagen, hva forventninger har vi til foreldre, og foreldrerollen deres. Sånn at når de da blir videreført til neste barnehage i Stavanger, så har de den kompetansen på hva vil det si å være en barnehagemor eller en barnehagefar, eller et barnehagebarn. Vi ønsker jo å gi barn identitetsbekreftelse og perspektivutvidelse. Og på den måten så ønsker vi da å ha et tett samarbeid med foreldrene, for foreldrene er ressursene. Sant? Foreldre er de som kjenner barna og kjenner hva musikk og sanger og rim og regler som er vanlige fra deres hjemland. Hva heter den? Hva heter den? Han heter Hare. Det er på norsk. Hare. Men Emma her, hun sier ikke Hare. Hun sier Seko. Osho mitsi seko shedisbi. Ja, den seko stå tibi. Dana mosesko chiti. Seko hopp, seko hopp. Seko hopp. Vi alle stiller på lik linje. Vi må jobbe for å forstå og bli forstått. Det gjelder jo både personale og barn og foreldre. Vi er i samme situasjon, at vi har ikke et felles språk. Sånn at vi må alle jobbe med å forstå hverandre.